Ja, livet i bingen. Jeg har vært i bingen hele livet. Helt siden jeg var 5 år. Spilt med gutta. Så, ja. Her? Ja, her. Ja, det her var jo plassen hvor alle var. Så kom hit om kvelden og spilte fotball. Og, ja. Var dere her sammen? Ja, noen ganger. Ja. Noen ganger så treffer vi på hverandre. Dere har ikke aldri trent noe sammen? Nei, ikke veldig mye. Helt siden jeg var 5, så var jeg til... Jeg var ferdig når jeg var 10. Du gikk til Lyn? Samme her. Jeg tror jeg startet når jeg var 7. Og så gikk jeg over til Lyn. Nå rundt her. Jo, det er her det begynner, og det er et fint miljø, så man lærer mye av hverandre, og det er gøy å spille. Det er, man lærer seg småteknikk gjennom leker og ja. Man har det gøy, rett og slett. Det er mange gode talenter her, så, og alle spiller med hverandre, så det er gøy. For du har spilt litt i bingen med sånne gutter her? Ja, mange. Spiller med dem ofte. Noor Rekhoff, ekstremt holdningssterk spiller. Har en indre drive som er det enhver spiller som ønsker å komme seg videre opp og frem, ja, kaller for rundt. Altså det, altså hun vil så inderlig bli en god fotballspiller. Og den jobben som hun legger ned hver eneste dag, bidrar nå å få mer og mer effekt da. Kleiden da. Erik Botheim, født 2000. Født oppvokst rett nede i Høge, Gaustadveien. Trente mye egentrening. Jeg har sett han fra han var veldig liten. Husker han fra han var på akademiet. Alle sammen skjønte at Erik kom til å bli veldig god. Og da var Nicole, og så han kom til Lyn. Ekstremt utholdende. Har en nærteknikk som er absolutt innenfor. Og begynner også å få et passningsspill som ja, begynner å prege kamper. Absolutt. Begynner å ligne noe. Ekstremt god kombinasjonsspiller. Veldig bra nærteknikk. Trent mye med på egen hånd og dratt med seg kompisene. Jeg tipper noen av de nærmeste kompisene er litt lei av at han alltid skal ha dem med seg. Ja, i hvert fall for A-laget så vinner vi de fleste matchene. Hvor mange lag er du med i Lyn? Juniorlaget og A-laget. Ja. Du når? Samme damelaget. Det går veldig bra. Sånn, vi ligger på andreplass på tabellen nå. Og ett poeng bak lederne. Så dere må rykke opp da. Ja, vi skal rykke opp. Blir dere i Lyn? Jeg har dratt sommer. Han begynte å bli sterk nå. Han begynner å vokse. Han har gjort det godt på landslagene. Og det blir spennende å følge han i årene som kommer. Jeg tror han er en spiller som Norge kan få nytte av i årene som kommer.
Jeg blir rullet inn. Ja. Spiller toppserien. Ja.